er kommet til fergeområdet i Rogaland, og sambandet Stavanger-Tau er inngangsporten fra Nord-Jæren til det indre Ryfylke. En livsåre som langt over 1 million mennesker er avhengige av hvert år. Alt for vel vet folk her hva timelange og keisomme bilkøer er, særlig sommerstid. Spela och synga är inte så lätt, för folk är så kristna idag rätt och slätt. Men lika väl så vill med by oss och fram, med en ny startad gruppa från Jörpeland. Med syng inte tostämt, det gick inte bra. Med syng inte tristämt, nej langt därifrån. Og vi syng ikke firstemt, men hva gjør vel det? Vi laller i vei så godt for det. La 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 la. Og spilling og er ikke alltid på topp, med en rikka løs rytme så går ned og opp. Men hvis tonen skulle skjære seg innmari falsk, er falsk, ja da kommer en lallande lyd fra vår hals. Hei lalla, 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 hei lalla. Så vi sitter her og gjør det så godt som vi kan. Og hvis du skulle lure på gruppa sitt navn, det er ikke ABBA, for det gikk ikke an. Det er fire banden fra Jørpeland. Hei lalla de la de lalla de lalla de la de lei. Hei lalla de la de lalla de lalla de la de lei. Hei lalla de la de lalla de lalla de la de lei. Hei lalla de la de lalla de lalla. Man kan sakten strenge både båt og bil for å komme til Jørpeland her i Ryfylke, for slik er jo naturen her. Og vi er altså i huset vårt her i Jørpeland. Ikke at kringkastingen har kjøpt et hus her, men dette huset har kommunen lånt bort til pensjonistforeningen, og pensjonistene kaller det ganske enkelt for huset vårt. Og det er helt sikkert at vi er i veldig godt selskap her. Den gruppen som ønsket oss velkommen er en eksklusiv gruppe her i Jørpeland. Den heter, som vi hørte, Firerbanden. Den består av sosialsjefen i kommunen, kontorsjefen i kommunen, en lærer og en oljeingeniør som pendler til Stavanger. Og sånn sett har vi nesten et tversnitt av næringslivet her. Men før vi nå går videre, så la oss se nærmere på stedet Jørpeland. Jørpeland er hovedsenteret i Strand kommune. Av de om lag 8500 innbyggere i kommunen bor ca. halvparten i og rundt dette senteret. Og her finner en de fleste servicetilbud som et bygdesamfunn har trång for. Fra kommunale tjenestytinger til privat drift av ymses lag. Kulturlivet, medrekna idretten, er aktivt. Og som i Ryfylke ellers, er det religiøse livet sterkt. Jørpeland ligger vakker til,
mellom sjøen utenfor og mektig fjellnatur innenfor. En natur som folket her både kan slåss, men også kjele med. Stavanger Stål er storbedriften som næringsliv har dreiet seg om her i Jørpeland siden starten i 1912. Valseverk og støperi og hammerverk med rundt om 1100 ansatte på det meste. Så kom den vanskelige tiden for stålverksindustrien i 70-årene. I 1978 måtte bedriften slås konkurs til tross for svære statlige kapitalinnsprøytninger. 2800 mennesker sto uten arbeid her. Dette skapte selvfølgelig store problemer i det lille samfunnet. De yngre fikk nok arbeid igjen, mange dro ut til oljefeltene. De eldre fikk føle på kroppen at de hadde få muligheter. Men verket kom i gang igjen, uten valseverket, som nye Stavanger Stål. Så blant annet støpegods i edelstål er produksjonen nå etter bestilling. All produksjon skjer som oppdragsoppgaver. Og det går godt. De ansatte har fått tro på seg selv igjen. Klubbformann Ove Larsen, dere som er ansatt her nå på nye Stavanger Stål, føler dere at dere har en sikker arbeidsplass? Ja, det gjør vi. Nå har dere etter hvert begynt å ta inn nye folk og lære opp nye folk. Er det et tegn på at, at man er optimistisk ved bedriften? Ja, vi er optimistiske, kan du si. Vi kjørte en forsiktig politikk etter konkursen og gjelder ansettelser, men nå er det ikke det så stramt lenger. Nå kjører vi litt mer på forskudd eller stedet for bytteskudd. Nå er ca. 350 mennesker ansatt ved verket. Valseverket er borte, solgt til Kina, og de store hallene er tomme. De kan kanskje i fremtiden gi plass for ny industri og nye arbeidsplasser. Hamna i Jørpeland har aldri vært det store trafikknutepunktet. Likevel har hamna og stålverket sammen vært som blekk på trekkpapir, som har fått det til å vekse kring seg. Det aktive folkelivet rundt hamna er nå i ferd med å forsvinne. Et nytt sentrum vekst fram lenger oppe i bygda. Men det er med sjølufta som med nektaren for bia. Har du først kjent dufta, er det ikke enkelt å holde seg borte. Er han på betere? Nei. Har du ikke fått noen ting i dag? Ja, jo. Hva pleier du på her da? Sei og snitte. Små fisk? Ja. Er det ikke bedre å være ute på fjorden og fiske da? Jo. I går var vi ute på. Fikk noe også? Ja, 50. 50? Ja. Hva gjør du med sommerfisk da? Lager fileter da. Du må jo glad når du kommer hjem med 50 fisk da. Nei, vi, ja, vi er det altså, men at vi er fire stykker som vi deler på, da. Kjekt å fiske? Ja, nå er han på beta. Nå er det vel ikke alltid det store varpet de er ute etter gamle gjengen på brygga heller. Men et nyhendenapp trenger ikke være stort for å være godt, så la oss låne de øyre. Så det er grunnen til det som har vært samtaleevnen om dagene, det er hvordan det var på verket før, og hvordan det er nå, og hva vi driver på med, så var for gamle da til å kunne ta noe annet. Det gamle stålverket, det er et utømmelig emne her på Jørpeland, altså? Ja, du kan skjønne at det hadde eksistert der i 65-70 år, den tiden gikk, det startet i 1912, og så gikk det i 78 kunk. Og du vet, det var tre generasjoner som var på verket der. Typisk industriarbeidere, altså, så er vekke nå. Men ellers så løser det Strands småproblemer og verdens store her? Ja, vi gjør det, ja. Vi har både velg og vi har alt mulig. Og Khomeini og alt mulig, vi kom inn på alt. Ja, det er ikke bare en ting som får å gå her nede på. Kort prosess gjør en med alle, altså? Alt, ja. Alt løser vi. Alt løser vi, ja. Etter det at det var alltid mye bedre før. Da var vi unge og hadde mer mot, vet du. Alt var bedre før. Maten var bedre før. Alt var bedre før. Så nostalgien, den blomstrer som aldri før? Den blomstrer veldig godt. Synes det ikke, Janne? Det er gamle karen, det kan det så mange gode råd. Nei, det var som en sånn gammel inn at det var mye bedre for om mor levde. Hva slags mennesker kom hit til Jørpeland da verket startet opp, Odd Smith? Ja, de første som kom, det var tyske fagfolk og tyske montører som kom her i 1911-12 og bygde opp dette her. Det var liksom starten.
Og i 1914 så ble de mobilisert ut til krigen, Første verdenskrig, og så ble det importert hovedsakelig svensker da. En del østlendinger var det også. Skapte det sosiale skillelinjer? Ja, det ble jo... I den gang var det jo atskillig større avstand foran seg mellom for eksempel funksjonærer og arbeidere. Og blant arbeiderne var det også skilder, de, for eksempel formere, støberifolk, de var som en slags adel i forhold til alle de andre på verket. Så. Og så var det da skille mellom urinvånerne, får man si, og arbeiderne som var. For dere som arbeidet på stålverket, dere sover på denne bedriften som en sikker, stabil arbeidsplass gjennom alle år. Hvordan virket det på dere da plutselig så gikk den i stå? Ja, det for min del, jeg kan si, jeg synes det var litt av et sjokk, et stort sjokk, kan jeg si det var. Det var, alle hadde jo aldri tenkt i sånne baner som noe som trygt og arbeidsledige trygt og den slags. Det var langt vekk for oss, for vi var jo vant med å ha godt arbeid. Når Stavangers befolkning for eksempel i 1930-året gikk uten arbeid, så hadde vi godt arbeid og tjente forholdsvis bra. Den dagen du måtte opp og hente, arbeidsløsestrygd? Ja, det synes jeg var, det var forferdeligt å gå der liksom og så melde seg for på et kontor og få en lapp i hånden og, som en annen kontakinte i den der til Roots. Det var ikke bra. Med fire, fem, seks stakker, jakke, hvordan det? Ja, gule og grønne, ja, også rudete, og fiolett og hvite, med blønne border til. Og vil du telje lite nøppende stakkene? Jeg vet nå ikke viss om en jeg sikrer meg til. Ja, gule og grønne, ja, også rudete, og fiolett. Med blønde båder til. Og når de skal til kjøl og kjøs og straser de seg til. Med fire, fem, seks stakker, jakke, hvordan til. Ja, gule og grønne, ja, også rute. Og fiolett og hvite. Med blønde båder til. Brrrr. Du får ta deg en liten pust i bakken, Svarten, mens vi får greie på hva slags følger som er ute og rek langs landeveien her da. Ja, det er Ryfylkevisegruppe som skal til seter som gjør seg feit. Vi synger altså gamle toner fra Ryfylke. I denne kjemtevisa så hørte vi jo at det er jo ikke alle som tek kjørtsegonga like alvorlig i Ryfylke heller. Nei, det er ikke det. Det er vel sånn enda. Men hvis en ser på sangtradisjonen i Ryfylke, så har... salmer en desidert førsteplass. Og dette særpreger visetradisjonen også? Ja, så Ryfylke har jo tradisjonelt vært et pietistisk område på godt og vondt. Og det allermeste gamle materialet, det er salmer. Men det er også skjemteviser og kjærleksviser og stev og bånsuller og så videre. Så det er ikke bare alvor altså? Nei, det er ikke det. Vel, Ferar, du skal vel videre? Ja, den skal videre til en salmedikter som heter Kringo. Han har lagt en tekst med i tone fra Ryfylke som heter Far verden, farvel. Du vet
De var langt fra forfengelige familien som i 1952 kom med to tomme hender til dette området. 100 dekar villmark hadde bureiseren Kåre Tveit kjøpt for å skaffe heim og framtid for kona Anna og 5 barn. Det skulle komme til å være lange dager og alt for ofte for korte netter for denne Strands Isak Sellandrå og familien hans. Kåre Tveit hadde erklært krig mot rå natur. Ja, nå synes jeg du skulle ta deg 5 minutter, Kåre Tveit. Jeg går ut for at det har ikke vært for mange av deg, hverken for deg eller familien, etter at det har snudd 180 mål med ny jord. Nei, det har vært til han gi tidlig og sent. Gjerdelår det. Og denne karen som du har ved siden av deg, Stubbebrytan, har det vært din trofaste følgesvenn? Ikke hele tiden, men det første året så var det Steinbukken som var den hjelpemiddel jeg hadde til å lese tunge stein med. Hva er det som gjør at en har slik tro på sitt livsverk som du og din familie har hatt, at dere setter i gang med noe slikt og fullfører det? Ja, det er lysten til jord og til å være sin egen herre, få en gard. Samme om det skal slite et menneske ut? Ja, det er som en krig, at du tar sjansen og håper du vinner. Og det har du gjort? Ja, jeg tror ikke det selv. Svar meg nå helt ærlig, vært du aldri lei av stein? Jo, naturligvis blir jeg lei av stein, men på en annen side så elsker jeg fiendene mine, og stein er så eventyrlig at jeg er glad i han like fullt om jeg er lei av han. Ja, du har jo skrevet vakkert om han. Ja, kan godt hende det. Tenker du på et lite dikt eller noe slikt? Ja. Du hører det? Ja, gjerne. Til minne over mine bein, jeg ber om en naturlig stein, at det vart velta på min grav en gråstein uten en bokstav, en helt naturlig, kantet ru og ikke slipt som jeg og du. Men krevs det tekst, her kviler en som fylte livet sitt med stein. Men helst jeg ønsker på mig grav en gråsteinsrugg med tekst av lav. I dag er det far og yngste son Njål som driver garden sammen. Og at de har vunnet krigen syner avlingene som jorda gir fra seg. Moderne driftsbygning er reist for lengst, og i dag står det om lag 30 mjølkekyr på båsen, i tillegg til 40 ungdyr. Men selv om det har vært mye stein, er det en spesiell stein som opptekt veit nå. En runestein fra om lag 400 ble funnet i stranden i 1882 og fraktet til Olsak-samlinga i Oslo. Denne steinen har kommunen ønsket å få tilbake, men det skulle vise seg å være uro. Da sa Tveit, jeg skal lage en tru kopi av Kjølvik-stein. Ja, Kåre Tveit, hva er det som gjør at dette arbeidet er så viktig for deg? Ja, jeg tror ikke det er gilt å lage en ting til den nye heimbygda mi, og en virkelig attraksjon. For dette er en stein som er sjelden, og det er kopien som du har fortalt før. Du bruker meisel og hammer, ja. Og han som gjorde dette for 1500-1600 år siden, gjorde han det samme? Ja, han hadde nok meisel, tror jeg, men jeg tror ikke han hamret på denne måten som jeg gjør, for da ville de vært flått ut mer. Jeg tror han gjorde slik som Nanne sier, han rister runene på denne måten om høyene. Så det er derav runeristing kommer? Ja, det går jeg ut ifra det, hvis det ikke er tvil om det. Du, jeg er ikke så stiv i runespråket, vet, og ja. Hva står det, eller hva skal det stå på denne stedet? Ja, det skal stå, ha du leikar, det er navnet på en gutt. Ek, hagustada, la vidu,
Magu Minino. Minnesteinen var Haduleik, og faren, som heter Hagustadar, haugla sonen sin. Et vakkert ettermiddag. Ja, det er litt rørende nå. Høgge på dette her, og tenkte jeg på at det var over sonen sin han haugde. Snøggbåten kommer til Jørpeland. Klokken er 16.15. Det er pendlerbåten fra Stavanger. Strand kommune er sannsynligvis Rogalands største pendlerkommune. Bare i Jørpelandsområdet er det ca. 1000 mennesker som har sitt arbeid utenfor kommunen. Noen pendler daglig frem og tilbake til Stavanger. Andre er i Nordsjøen. Det er oppstått et merkelig fenomen. De som har begynt å pendle vil faktisk ikke ha arbeid i Jørpeland igjen. Det har blitt et stramt arbeidsmarked i bygda.
Fenomenet er så interessant at det skal bli gjenstand for spesiell forskning. Kolbjørn og Else Aasen er en pendlerfamilie. Han arbeider i Nordsjøen, 8 dager ute og 16 hjemme, og noen dager på hovedkontoret i Dusavika. Ellers var han ansatt ved stålverket. Dette er jo nok så langt fra det du var vant til da du arbeidet på stålverket her i Jørpeland. Ja, det blir nok så mye forskjell. Synes du det er vanskelig å omstille seg til dette? For meg har det passet ganske bra. Jeg hadde egentlig ikke så store problemer med å omstille meg. Det er lang fritid av gangen hjemme, konsentrert fritid, kan man si. Er det vanskelig å få brukt den? Ingen problemer, sør. Neida, det er nok å finne på. For å si det rett, du trives med denne form for pendling? Ja, jeg tror jeg må si det. Jeg liker i alle fall mye bedre enn de som må ta dagpendling til Stavanger. Det passer meg dårlig. Helikopterturene frem og tilbake, synes du det er en belastning? Nei, kom aldri på det at jeg skal være redd eller noen ting, nei. Men du da, fru Aasen, når han drar ut herfra, vet du han skal fly ut til Nordsjøen, tenker du noe på det? Nei, ikke annet enn hvis det er stygt vær, så synes jeg det er litt kjedelig når han skal dra ut, selvfølgelig. Men ellers er jeg aldri redd selv. Jeg har jo selv reist ut i helikopter til Nordsjøen, og jeg var aldri redd selv, og da kom jeg ikke på at det er noe spesiell fare med det. For da tror jeg ikke jeg kunne hatt han ut i Nordsjøen hvis jeg hadde vært så veldig redd for det. Men det å ha mannen hjemme sånn 16 dager av gangen, ja. Synes du det er en belastning? Nei. Vi har så forferdelig mye å gjøre. Og så er det jo veldig greit når jeg ikke jobber utenom hjemme, så hvis vi vil reise vekk noen dager på liten ferie, så gjør vi det. Så vi er veldig fri sånn. Så egentlig, dere to sitter nå her og synes egentlig det er fint etter å være i Nordsjøen. Ja, vi må kunne gjøre inn i det. Ja. To sjeler, en tanke. Det kan være stikkordet om Aud Andersen og Aina Bratli, som nærmest var ukjente her inne i årevis, men som hadde felles interesser. De slo tidligere i år hobbyene sine sammen og startet egen moteforretning basert på egne produkt. Selvgjort er velgjort, er det et gammelt ord som heter? Var det det som var mottoet for D2 når det begynte? Ja, du kan mest kalle det sånn, for vi har jo alltid pusslet med søm hjemme, og det har jo vært hobbyen i mange år. Tegner det alle modellene selv? Ja, det gjør vi også. Altså, vi har jo grønnmønster som vi brukte en del, men en del tegner vi også helt på frihånd. Og syr bare en av hver modell? Ja, det er en og to. Kanskje litt mer hvis det er enkle, rimelige ting, da, men de mest spesielle tingene så har vi helst bare en modell og hver. I og med denne forretningen her, så har pendlerbygda Jørpeland fått to nye arbeidsplasser. Ja, når man så sier det sånn. Mølledrift har tradisjoner i Strand kommune. Helt siden 1855 har det vært liv i Kvernkallen ved Tau Mølle. I tillegg er det mølledrift også en annen stad. Og det var helst i mørke høstmåneder mølleren hadde hendene fulle. Før kornet kunne malast, måtte det meste av vattnet tørkes ut. Men det måtte heller ikke tørkes for mye. Vante møllehender trenger ikke fuktighetsmåler. Og i råkalde høstnetter så kunne det være lunt og varmt inne i tørkemølla.
Rikelig med haustvatten setter liv og fart på kvernstein. Her er det naturen selv som spiller aktivt med. Men selv for en kvernstein kan det være for mye. De får denne enkle, men likevel geniale vibratoren som regulerer kornetilførselen. Og så sluttresultatet av slite og streve med årsavlinga. Mjølbingen fylles på ny. Nok både til grøt, flatbrød og kumle. En lang og kanskje hard matvinter som ligger framføre er sikra nok en gang. Og de glemte heller ikke visittkortet. Om det nå var som helsing til skrømte, som de sikkert hørte utenfor mølleveggen i mørke høstnatta, eller til oss i ettertida. I dag er det toppmoderne valsemølle som produserer mjøl. 20 000 tonn matmjøl og det samme kvantum med kraftfôr kommer fra Tau mølle i dag. 60 arbeidere har mølla i sitt daglige brød. Arbeidsplasser i sterk kontrast til pendlerproblematikken. Her produseres fiskestenger, antenner og skistavemner i glassfiber. Brødrene Kjøstheim har skapt en levedyktig bedrift. John Kjøstheim startet Mekanisk Verksted i 1948 og begynte å produsere fiskestenger i stål. Så han amerikanske glassfiberstenger og greide å komme over til USA for å se hvordan produksjonen foregikk. Han var der i en uke. Det kostet $100 dagen, og han kunne ikke engelsk. Da han kom hjem, konstruerte han denne maskinen. Dette var i 1953, og Kjøstheim var Europas første med glassfiberstenger. Var det ikke litt av en sjanse å ta Jon Kjøstheim og dra til Amerika for å lære å lage disse stengene? Jo, det var det kanskje det, men jeg var faktisk nødt for. Og jeg hadde sett på noen glassfiberstenger her på Møre, noen amerikanere som var der. Og de så fantastisk flott ut. Og jeg tenkte på mine stålstenger og så på de glassfiberstengene. Så var jeg klar over at vi har ikke lenge igjen å leve, skal vi stelle med stålstenger. Men du kunne ikke noe engelsk? Nei, da gikk jeg i gang å lære meg på nattemetoden. En måneds tid hadde jeg på meg. Og tenkte at det er forhold der. Jeg har ikke tid til mer. Du, denne maskinen vi står her har jo du konstruert selv da du kom hjem. Er det ikke litt moro å gå og se på den nå og etterpå vise at den har tjent inn en del penger? Jo, jeg må si det. Jeg var jo spent på når jeg lagde den, om jeg fikk den til å virke sånn som han skulle. Og det han virket helt fra 1953 og frem til dag. Enkelte fornyelser selvfølgelig. Ligger du av til noen kvelden og klekker ut gode ideer selv fremdeles? Ja, det er det enda altså, men jeg har så mye gode folk med meg at vi er med å klekke ut ganske mye i dag. Antenner i mange størrelser og typer er nå bedriftens hovedproduksjon. De eksporteres over hele verden og er utviklet av bedriftens egne folk. Fiskestengene går stort sett bare til Norge, og de lages også i utrolig mange variasjoner. Hvordan skal en god fiskestang være, Kjøstheim? Ja, for det første skal det være god aksjon. Det skal være sterk, spenstig og robust. Georg Jacobsen, du er formann i pensjonistforeningen her, og jeg må si det er et fabelaktig hus dere har. Hva gjør dere i dette huset? Og det er så mye det. Vi har noen møter hver eneste torsdag, så vi trimmer og koser oss ellers med sång og forskjellige andre ting. Har du noen kursvirksomhet? Ja, vi har et kurs i engelsk som vi har pågått nå i mange år. Det tror jeg vi holder på med kursbok 4 i start, den der startboka. Og ellers så har vi kurser som makramé og rosemaling og bibelkurs og forskjellige andre ting. Hva tror du denne foreningen og dette huset betyr for dere pensjonister? Ja, jeg vil si det på den måten at det har voldsomt mye å bety. Av den gode grunnen at her kan vi samles det enslige
og folk som ikke har så mye å gjøre. Det er ikke vondt for de som har en liten jordflekk eller en liten hageflekk, men de som ingenting har å gjøre, det er det absolutt en fordel. For der kommer de sammen med folk og kan skape vennskap. Og vi sier de der 35-40 stykkene som kommer her fast, det er en ryggrad, kan vi si. De er voldsomt, vi er voldsomt sammen, det er som en søskenflokk. Jeg skal høre, Jakobsen, jeg skulle egentlig gjerne hørt mer om foreningen, og vi har jo hatt det veldig hyggelig her. Men jeg har fått høre at vi har overskredet tiden vår, og vi må si tusen takk for oss, og vi skal videre på vår tur. Velkommen igjen. Takk skal du ha. Og det har vært en opplevelse for oss, og jeg er sikker på at jeg har alle med meg her. Det har vært en opplevelse å se hvordan dette programmet blir lagt til. Takk skal du ha for dere. Takk skal du ha. Og vi fortsetter jo vår ferd til Sand i Ryfylke og kommer tilbake derfra lørdag aften. Nå er jeg redd for at ikke vi får hørt firebanden fullt ut igjen, men i hvert fall skal vi få noen strofer av deres neste vise. Takk for oss i kveld. Se hvilken morgenstund, solen er rød og rund, Nina har gået tilbake. Og jeg spiser ostemat. Livet er ikke det verste man har, og om litt er kaffen klar. Sang under brusebar, hun må vist være glad. Himlen er temmelig blå, det kan jeg godt forstå. Livet er ikke det verste man har, og om litt er kaffe.